Ok, vi må forberede oss. Når vi spiser den, skal vi spise hele? Skal vi tygge den? Skal vi svelge den? Hva skal vi gjøre? Jeg synes vi skal ta den hele, og så tygge den godt. Det er viktig å tygge, og så svelge. Ikke sluge den hurtig, for så kommer det til å gå litt ondt ned i maven. Okay. Ok, sånn at da kan man bli dårlig morgen hvis man svelger. Nei, det gør du ikke. Nei. Men man skal tygge. Ja. Ja. Jeg vet ikke, kan vi fortsette intervjuet? Skal vi begynne, eller? Jamen, jeg synes for eksempel, jeg tror den her, det er en shining star, en newcomer. Og den her Butler Brown, den synes jeg, du skal prøve. Den er, prøv å se, hvor flot den er. Og så synes jeg, du skal prøve Carolina Reaper, verdens stærkeste. Den er utrolig velsmagende. Prøv at jeg går lige sådan her. Skal lige af her. Og så husk at ind, og så tykker rigtig, rigtig godt og rigtig længe. Og det her. Kan vi bare snakke litt om hva som hjelper når man faktisk har smakt en chili? Og husk å tykke. Skal vi ta hele den? Ja, hele den. Og så blir vi med tykke. Den er jo kjempeliten i forhold til min. Ja, men den er verdens sterkeste, Peter. Ja. Og dette er? Ja, det er en ny coming shining star. Ja, den nye verdens sterkeste, jeg er sikker på. Men det er viktig at de tykke. Har vi vann tilgjengelig? Nei, ikke det. Vann er ikke nødvendigvis så godt igjen. Det er bedre å bruke noe. Men altså, lad os se hva det sker. Men du, Klaus, hvis ikke vi er snakkende etterpå, så må du si hva som kommer inn på morgen. Ja, det skal jeg nok. De ser ind. Ingen problem. Okay. Ja. Men skål, vil I sige det noget til seerne, inden I forsvinder? Det var hyggelig å kjenne det. Hvis det kommer til å... Jeg må ikke banne på TV, så da må du slå meg i hodet. Husk, nå kjører vi på. Ok, vi kjører på. Det er flott. Det er så imponerende, det er at man skal... Jeg husker tykke, og så kan man mærke en fantastisk flavor, er det ikke rigtigt? Som simpelthen... Det går bra forløpig. Ja. Jeg synes, du klarer det rigtig godt. Jeg klarer meg kjempefint. Men det er faktisk ikke, for jeg er svælge. Ja, det er så tror jeg gerne, du må... Ja, så må du gerne svælge. Og så begynner det. Nå kommer det. Mm. Ja. Har du svælget? Jeg har svælget. Skal jeg ikke svælge? Jo, men jeg hadde gjort det. Ja. Hva synes du om den? Den er ikke så deilig som du sa, det vil jeg ikke si. Og nå begynner det å komme mye rart her. Ja. Merker jeg. Hvordan går det med deg? Jo, det går fint. Jeg føler at jeg ikke hører noen ting nesten. Nå begynner jeg å bli sånn tett i... Men jeg klarer meg. Dette synes jeg går overraskende bra så langt. Det går ikke så bra her. Jeg tror jeg fikk være den sterkste. Men måske ikke. Men den er også mye, mye sterk. Unnskyld. Jeg tar litt tid før det. Ja, nå begynner det å virke. Ja, så kommer den lyse stille. Ja. Dette var jo kjempegreier. Min er verre, det er helt sikkert. Å, fint. Og så hikkemann. Hikkemann også. Jeg klarer også. De så engasjerte, at de må holdes på god avstand fra barna som spiller. Det mener fodboldforbundet. Vi skal besøke en dame, som bor i hengekøje ute. Og Odd Nordstoker er vores musikalske gæst. Boybandet Sweet 16 har akkurat givet ud sangen I Don't Think So. Og se ikke bort. Ifra at gutter har laget en potentiel sommerhit, som flere også kommer til at nynne på i løbet af månederne, som kommer. Hard it. I don't think so. Det var stærkt. Ja. Er det yoghurt? Ja, det er rigtig godt. Jeg synes, a little bit of you, a little bit of us, so when we are two. Og det er også det, som jeg har sagt, at smagen er, altså flavor, den er simpelthen helt fantastisk. Du mener, ja, da, Klaus, ja, da. Ja. Han mener det er sunt. Er det sunt? Ja, det er meget sunt. Det er meget sunt. Hvordan går det med deg, Camilla? Bare si en ting. Yes. Altså, det er helt forferdelig. Det er veldig sterkt, og det er veldig sterkt. Liksom, kroppen er numme når jeg hører. Det går i øra. Ja, den er god i øynene. Halsen. Ja. Ja. Vi ses i morgen. Men jeg klarer å prate. Kanskje. Da er en lege som steder heldigvis. Takk for at du måtte komme. Det er godt. Takk for besøket. Ja, det er godt.